Nei, det kan du gjøre. Men det gjør ikke noe, altså det vannet der, tenker jeg, skulle slett den. Og alt vannet som var inne her, det var jo sånn, samme som når det er bucket, sånn, så legger vann. En sånn skilde, liksom. Alle blokkene. Ja, egentlig. Forstod du det nå? Du må fylle alt, det som er baken der, da. Det som er inne her, da. Det går jo ikke, skjønner du. At det er vann inni her, det er kilda inni her som gjør at det regner ut. Du må sette igjen hele. Du stopper. Så du må fylle ut hele høyden, alt i den høyden som er som du har begynt med nå. Før du slår vekk hvis ikke du vil fylle seg igjen. Jeg synes det er greia min som er rart ute. Lurer på kanskje hvis jeg... Du lurer. Ja, nå fikk du til det. Ja, du kan komme og se på etter hva du skal ha. Det frister lite å gjøre nå. Du har lave. Her er det vann. Åja. Du er ikke på bakken, nei. Nei. Du var ikke på bakken, helt på gruen. Du var ikke helt på bakken. Jeg trodde, men det gjør ikke. Jeg skal bare sjekke hvor langt du kan bygge nedover her. Det er lurt å ha på grensen når man bygger og sånn. Her er der som jeg står nå. Du kan ikke bygge noe lenger ned enn det. Egentlig så kan folk rape buen av bygningen vår. Ja, de to siste blokkene, det er ikke så bra. Tre siste blokkene kan jeg ta. Nei, det er akkurat det der ikke er noe. Det er golvet her. Ja. Netherrack? Du er kanskje ikke helt enig, du. Ok. Jeg bryr meg ikke så mye om hvilken gull du har. Men du skal jo være lenger ned uansett, da. Gulvet kommer til å være lenger ned. Ja, men var det sånn at vi ikke kunne på grunn av grensa? Altså, det er jo masse mer å gå på nedover. Det er litt hvertfall. Ja. Grensa går der som er... Altså, rett under føtterne mine er grensa. For hva som er grief-projektet, liksom. Så... Cirka, jeg tror det var. 1, 2,
tre, fire blokker ned til havet går på. Jeg sier vi bør kanskje benytte oss av det, så får vi enda en etasje. Ja, da trenger ikke jeg å bygge videre på det her egentlig da. Nei, for da blir jo det på feil nivå. Blir det? Nei. Nei, ikke nødvendigvis. Men hvorfor kommer det vann her ut fra da? Der var den nødlagt. Du? Det var ganske kult da. Hva skal være hvor? Ja, sånn ja. Ja. Jeg synes det var litt kult at det var, altså, det er vann under vann, skjønner jeg det. Skjønner du hva jeg mener? Jeg skjønner ikke hva jeg mener. Jeg synes mitt prosjekt var ikke drart, jeg. Nei! En bomba! Bom, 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 life. Bom, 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 life, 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 life. Ja, sånn mye. Ok, nå tar jeg en titt på... Bust, please, block, failed, can... Ja. I break the source of light. Se hvor kult det ble da, dere måtte mer inn i vei. Hvis du har farm i midten der nå. Ja, da blir det jo ekstra vått. Det ser litt trygt ut av at vannet bare renger. Hæ? Det er ekte sånn sprinkelanlegg til gården, ikke sant? Men det er hva jeg skulle se på. Se på en spjern min, en halve spjern. Jeg synes den var litt rar. Ja, men det blir det jo uansett. Men det er liksom det virker som det er så kantet. Ja, men den måten vi fikser det på. Så det ikke ser så ille ut. Jeg tenkte kanskje hvis jeg har noe wood. Den typen her med wood. På siden, i en sånn sirkel rundt eller sånn. Eller hva tror du om det? Ja, men jeg klarer ikke å se for meg om det blir bra eller ikke, ikke sant? Du vet jo aldri noe, faen! Jeg fikk plutselig litt lyst til å teste... Jeg skal lage et gjære, jeg snakker. Smooth vanilla teksturepakken. Det så morsomt ut. Det er en sånn timelapse-kamera nå. Jaha. Nei, det er så morsomt å være så du går rundt, ok?
Hva mener du? Det må vi gjøre en gang. Lage en timelapse av et eller annet. Men jeg bare filmer det sånn som nå. Jeg trykker bare F1, og så står jeg og ser på deg. Jeg må ikke gjøre det. Ja. Ja, du tar deg kødden bare. Spring litt ut, det er din tur. Oi du, skulle jeg kanskje ha noen... Fuck, det her. Det var ikke nice.